Hei, jeg heter Ingeborg, og jeg skulle egentlig ikke ha suttet her. Det er bare noen få år siden at det var fare for hjertestans, skrumplever, nyresvikt, beinskjørhet. Det har jeg for så vidt fortsatt. Jeg skulle egentlig ikke ha overlevd. Jeg hadde alvorlig anoreksi og en del tilleggsdiagnoser. Det har jeg skrevet om. Det som er viktig da, er å si at den boka, den heter anorektisk, men den handler ikke bare om anoreksi. Det handler om symptomer og hvordan man håndterer en sykdom. Du har overvekt, du har narkotikabruk, du har alkoholisme, du har selvskading, du har sexavhengighet, du har arbeidsnarkomani. Det er massevis av måter som folk håndterer livet sitt på, som er symptomer og som er likeverdige. Lista er lang, men det er noen som har veldig mye mer skam knyttet til seg enn andre. Det er så utrolig feil. Men jeg håper at den boka på en måte kan lage et slags språk også for de tingene, og snakke om hva som gjør at vi skader oss på alle mulige måter for å ha det enten bedre eller ha det sånn som vi tror at vi fortjener det. Det er ingen sykdommer eller symptomer som er bedre eller verre enn andre. Selvfølgelig er det noe som er mer skadelig enn andre, men det er ingen som er mindre verdig hjelp enn andre. Men dessverre er det en del som er mye mer knyttet til skam enn andre. Og det er en del som er dårligere forstått enn andre. Og vi plikter å prøve å forstå dem.